President, et av selskapene som regjeringen legger opp til å selge seg ned i og gi fra seg kontrollen i, er Kongsberg Gruppen. En av Kongsberg Gruppens viktigste oppgaver er utvikling og produksjon av våpen og militært materiell. Ved et nedsalg så har vi ingen kontroll på hvem som overtar majoriteten av eierskapet i Kongsberg Gruppen og kontrollen over selskapet. Det vil sannsynligvis havne på utenlandske hender. Mitt spørsmål er, betyr det ingenting for statsministeren hvem som eier Kongsberg Gruppen og har kontroll over selskapet? Eller finnes det eiere som statsministeren heller ikke ønsker å ha inn i Kongsberg Gruppen med den virksomheten som de driver? Statsminister Solberg. President, vårt forslag til endringer i eierskap i Kongsberg Gruppen er ikke å selge seg ut av Kongsberg Gruppen. Det er heller ikke sånn at norsk lov og regelverk knyttet til våpenkontroll, utvikling eller våpenmateriell vil endre seg som følge av at man endrer eierskapsandelene. Kontroll på hva vi produserer i Norge, kontroll på hvor vi selger i Norge, er regulert gjennom andre lover og regler. Det gjelder også for alle privat eide selskaper som produserer ut av Norge. Så er vi opptatt av at det kan være at vi får strategiske gode partnere, det kan være at vi kan utvikle selskapet enda bedre i fremtiden, gjøre arbeidsplassene sikrere. Vi vil i alle sammenhenger hvor vi går ned i eierandeler vurdere arbeidsplassene, utviklingen, sikkerheten, mulige partnere som kan bidra til faktisk å gjøre dette til et enda bedre selskap, vil alltid ha første rang i de vurderingene vi gjør av viktige selskaper når vi går ned i eierandeler.